Og jeg ringte til Espen, og jeg sa til han, ta beltet! Ser du det her? Var det vanskelig å stjæle det her, Espen? Nei, det var ikke det, for svensker så jævlig dumme. Når det sikkert skjer, så har jeg et belte! Og det her beltet ikke hvilket som helst belte. Dette her gladiatoren Beast sitt belte, og det stjal jeg! Og det kommer han aldri til å få! Beast kommer aldri til å få dette beltet tilbake! Nå skal dere få en sjanse til å få tilbake dette beltet. Stockholm Wrestling, deres kjære mester Espen Olsen her. Bare komme noen få enkle ord innenfor There Will Be Blood. Og jeg retter dem til deg, Beast. For du er sjanseløs mot meg. Jeg kommer til å knuse deg, Terje, Adrian, Team Norge. Hjallis, Norges største idrettsstjerne, etter Espen Olsen. Alle kommer til å sette en stopp for deg, og jeg venter om noe uventet skulle skje. Jeg kommer til å beholde beltet. Du slår ikke meg, for jeg er støttet av hele Norge.